Yes! Da fikk jeg det til i år også. Tilbake til Finnmark. Nå har klokka passert midnatt på sankthansaften. Og midnattssola, den skinner. Og myggen, den surrer. Om det skulle være noe tvil, da. For håpet den ikke blir like ille som i fjor. Det er fint. Men denne gangen skal jeg være med en kompis på tur. Og vi har jo snakket om å dra til Finnmark sammen helt siden vi var små gutter på ungdomsskolen. Og vi har vært her flere ganger, men hver for oss. Og nå er dette her første gangen vi skal oppleve Finnmark sammen, da. Så det blir jo veldig moro. Det er jo selvfølgelig Torbjørn, som jeg har veldig mange turer sammen med. Mange forskjellige plasser, men vi har ikke vært i Finnmark sammen enda. Så det er første gang. Og jeg fylte 28 i foregårs, så det var på tide nå, for å si det sånn, at vi dro hit sammen. Og nå har han da slått leir på et vann rett på andre siden av den siste kneika her nå. Så han har allerede meldt om stor fisk. Ikke på land, men som han har sett da, etter flua eller sluken eller hva han bruker. Så jeg får se da. Håper selvfølgelig på å lure noen skikkelig svære ørretter i år også. Nå har vi jo 11 dager på oss da, så noe må vi vel klare å få til utrette vel. Dette her blir bra. Følg med. Da var jeg fremme, men hvor har gutten gjort av seg? Nei. Hvem er dette her da? Hvem er dette her? Aha, det er vekk. Det er mye feskeplass. Ok. Da tror jeg det er best å skygge unna. De der er farlige, altså sånne der lokale finmarkinger. De er veldig territorielle når det kommer til fiskeplasser. Nei, men steike, er det ikke han Mikael? Det er han Mikael. Men helvete da. Nei, det var... Nei. Det var da hyggelig. Å, fytte grisen. Se her da. Det er feltlått med han, ja. Har du tatt med de fra Nordmarka, eller? Jeg kjøpte den på butikken her nede. Du gjorde det, ja. Det regnet med. Ja, det var vel da 3 timer søvne, maks, før det ble for varmt til å ligge i teltet. Det er litt i underkant, men vi får bare starte dagen. Det er litt mindre mygg nå som det er blitt på morgenkvisten. Klokka er vel 6:30. Så har det kommet litt vind. Dette blir en bra dag.
Torbjørn også uthvilt etter en lang og god natts søvn. Cirka 50 grader inn i teltet. Jeg klarer å være litt Lars Monsen og filme da. Den er fin den der altså, Torbjørn. Det der er jo kilosfisk. Den er fin den der. Den er jo kilosfisk. Solid. Den er fette solid. Ja, svømme opp og lande seg selv. Kiloen altså. Koven, det noe dritt. Fy faen. Oi, ja da! Den var feit, altså. Fy faen, se på den da. Det var faen meg... Det var kilosgrensebrutt i hvert fall. Ja, den var feit, altså. Fy faen. Det er godt å være tilbake i Finnmark. Fy faen. Ja, da trenger jeg fiske noe mer i dag i hvert fall. Dæven! Nå har det vært litt dødt i dag, men nå har Torbjørn funnet seg en 8-10 sånne 100 grams ørreter som svømmer ut i den lille kulpen her. Og det her er første gang på 15 år at jeg ser Torbjørn kaste flue med en haspelstang. Men det funker. Ja, så sier du det, du. Prater du da, han der? Prater. Så her er problemet i det vannet her, da. Fisken, all fisken, inkludert den store jeg fikk i morges, er full av det greiene der sånn. Det er ikke noe delikat. Nei, kast. Da må vi kaste fisken. Og det er jo skikkelig synd, men... Ja. Hva skal vi spise middag i dag da, Torbjørn? Nei.
Så lyng er det? Lyng er godt. Kan lage sånn der... Lyngesuppe, kanskje? Lyngesuppe. Den så stor som jeg lovte deg, den. Ja, da var det kiloen, ja. Det er jo perfekt matfisk, ja. Ja. Da får vi se da, om Torbjørn har fått større fisk enn meg. Jeg synes flue er litt juks da. Jeg synes ikke det telles hvis den ikke er tatt på mark. Fornøyd fisker? 1470, det var akkurat det jeg sa det. Ja, akkurat større enn min. Ja, ja. 1,5 centimeter lenger, det er sånn det pleier å være. Det er sånn det pleier å være. Det er fette langt da. Det er sikkert og visst. Yes, da har jeg og Torbjørn fisket oss innover fra den første leieplassen vår og inn til et nytt vann. Og det har blitt mye fisking, og det ble sent før vi kom hit, og vi var egentlig ganske klare for å slappe av og lage ordentlig middag. Men så, vet du, så kom vi frem her. Så plutselig ser vi et vak, ok. Og så var det to vak, og det så ut som en stor fisk. Ok, og så vet du. Jeg skal egentlig til å begynne å sette opp telt og lage mat, og så ser jeg bare en sånn der diger rygg, vet du, med en finne på. Inn på kjempegrunt vann, og da var det gjort, altså. Så der ble alt med den der middagslaging og oppsetning av telt, det ble bare glemt. Da klarte jeg ikke beherske meg lenger, og da var det rett ut med fluestanga. Klarte selvfølgelig ikke få den. Og nå er det rett og slett så sent at jeg gidder ikke å lage ordentlig middag, så da blir det sånne løsninger, sånne hatløsninger som jeg er veldig glad i, og da er det å spise frokost til middag, og så prøve på nytt. Prøve på nytt i morgen. Så da blir det vel fort middag til frokost da, men det funker. Det er i hvert fall stor fisk her, det er all right. Yes, da var det morgenen her, og jeg har sovet lenge. Klokka er 11:15,
og Torbjørn har allerede tatt 3 store ørreter på flue. Og vekker meg, vet du, med en ørret på 7 hekto og sier at det er den minste. Fy faen, altså. Det vaker visst som bare det utenfor læren her, så her er det bare å komme seg opp og komme i gang med dagen og komme i gang med fiskinga, virker det som. Fy faen, altså. Til nabo, så er plutselig nabobygningen bomba av fienden. Våkner opp i fullt sjokk, og vet nesten ikke hva du skal gjøre engang. Det er følelsen nå. Nå er det stor fisk inne i bukta her, og Mikael har helt skjelven. Ja, ja. Han klarer ikke å knyte på ny flue engang. Nei, jeg klarer ikke det nå. Så tidlig på morgenen, da er det... Nå våkner det sånne sjokktilstander, så... Ser den? Ja, jeg ser den. Det er skiss. Ja. Hva haster den da? Svømmer den rolig? Det er ganske aktiv, ja. Der er den inne. Ja, det er to øretter inne i bukta her nå. Hissig på vårfluer. Det er vårfluer. Jeg er veldig sikker på det. Det er det jeg har fått mine på. Det er så hissig. Det kan være noe fjærmygg også. Det er ikke om 0,7 min i hvert fall. Så er det Niagara. Der var den oppe. Helt inn der. Hvis det ikke er så militære, så vet ikke jeg, altså. Ikke så langt. Ikke så langt. Det holder. Det tok! Nei. Du har dratt inn flua. Du må ikke dra så mye inn. Bare la den ligge. Ble den skremt, eller? Du kan en såle her, så ble den skremt, altså. Vi får se. Vent litt til. Faen, det første utraset der var jo... Det var heftig utras. Det første utraset der, det var derfor jeg kom hit. Dette er så moro. Ta. Jeg skal ikke se ut som den så ut som den... Det er større enn i Nordmarka i hvert fall. Det er større enn i Nordmarka. Tror du det andre kanskje var... Tror du det andre var større, eller? Ja, den her er ikke så stor, altså. Nei. Den så litt større ut enn den andre. Er du fornøyd med den? Ja, hvis jeg får den på land, så blir jeg veldig fornøyd. Ja.
isen for en ørret, altså. Ja da! Ho, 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 oi, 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 oi! Legendarisk! Oh. Det kan han, det tørrfugleperslet. Det nok det. Ja, det kilosvis det. Den 1,425 i hovet. Se på sånn her. Der var det nok krefter igjen, for å si det sånn. Når vi trekker fra vekta på hoven, så er vi på 1 kilo og 10 gram. Og det er ny tørrfluepers med solid margin for meg, altså. Og et av målene for den turen også var jo å få ørret på over kiloen på tørrflue. Så det der var... Det var moro, altså. Nå er det frokost. Altså, jeg må bare si det. Torbjørn er så maskin med den der fluekastingen. Dette tror jeg er den femte kilosisken han har på i dag. Det er gøy det her. Fy faen, det er moro. Sjuerstangen bøyer seg ned i håndtaket, liksom. Da er det... Den der er fin, altså. Det er kilosvis, det der også. Hvor er den da? Jeg tar den. Over den. Det er Håvo kameramann. Der var den i hoven. Se på den da. For en ørret, altså. Det er fin. Fin å sette den tilbake. Ja. Der tenker jeg. Der. Er du ute på backinga, eller? Jeg er langt ute på backinga. Helvete, Torbjørn. Å, fy faen det der. Den er grå, altså. Åh. Fy faen. Den er jo på over på andre siden, da, vet du. Fy faen, det der er langt ut, altså. Ja. Nå er den faen meg 40 meter ut. Å, fy faen. Den skulle rett ut på djupet, den, vet du. Ja. Ja, der var den oppe. Den stopper ikke heller. Den stopper bare ikke. Å, fy faen. Er det noen fordel? Å, herregud. Fytti grisen, altså. Der er det nye favorittvannet til Torbjørn i hvert fall. Det er ingen tvil om. Topp 3. Ja. Det
Nå er jeg veldig spennende på om dette er en skikkelig svær fisk, eller om den bare er noe inne i helvete sprek. Ja, veldig krokka siden. Jeg vet ikke. Jeg tror det er halefinn bare som splasjer der ute, altså. Ja, det er litt merkelig hvis jeg krokka den i siden. Åh, da er du inne på flusen her igjen i hvert fall. Ja, det er da gært da. Det er krokka den i siden for deg. Tror du det? Vil helst ut på dypet der, altså. Hva faen? Den skadden kriger seg ut. Den gikk veldig rart i vannet. Å, verden. Den kommer jo feil vei, jo. Hva skjedde der, da? Det kommer feil vei, jo. Ja, da var det selvfølgelig. Da var det en. Så der, ja. Det er vel akkurat kiloen det der, vel? Ja, omtrent. Ny leir, nye muligheter. Torbjørn sniker seg inn på fisken. Lurt ut flua si her nå. Han har pressert veldig bra hittil på turen. Klarer han å holde dette oppe? Kastingen er veldig bra, men er fisken imponert? Fisken ble imponert. Nå raser den ut med snøret til Torbjørn her. Vi skal se om vi klarer å få noen nærbilder også av dette som foregår her, altså. Stang ut. Nytt forsøk. Og der glei ballen i mål, vet du. Feit jævel. Vi sitter i kamera. Flott pudding i en veldig liten putt. Ja. Ikke verst, altså. Fy faen, sikt den ryggen, da. Ja, det er brukbare næringsforhold ute her. Ja. Det er det. Fy faen, altså. For et dyr. Ja, nå ligger jeg i teltåpning her og observerer Torbjørn som er ute og prøver å få has på en diger ørret som driver og vaker ute her. Han har tatt flua hans 3 ganger uten å sitte. Den er skikkelig håpløs. Nå har vi jo klokka faktisk. Klokka er temmelig nøyaktig i midnatt nå. Vi har fisket siden 8 i morges i flere forskjellige vann. Så kom vi hit da, der det så som det var litt ålreit fisk. Torbjørn har jo faktisk fått... Ja, den største var nesten 2 kilo. Den er nok større den han fisker på nå, altså. Så... Det er grå fisk her i Finnmark. Jeg for min del er veldig fornøyd med at jeg har fått 1 ørret på cirka kiloen i dag. Jeg er veldig fornøyd med det, altså. Så tar jeg nok kveld nå, og så fisker jeg videre i morgen. Torbjørn kommer sikkert til å fortsatt stå der ute når jeg våkner i morgen tidlig, tenker jeg. Nesten håpløst prosjekt, vet du. Men hvem vet? Kanskje han klarer å lure den der også.
Å fy faen, den her er svær, altså. Helvete. Den kan være over 2 kilo på flue. Ja da. Fy faen. Se på den jævlen der, da. Ny tørrfluepers på meg også. Fy faen. 1,635 i hoven. Hoven veier 325 gram. Fisken veide 1625 gram i hoven. Det blir 1,3 kilo, altså. Dæven. Det var moro, altså. Oi. Denne er svær. Å, fy faen. På sluk denne gangen, da. Første kastet. Å, det der er turens største, altså. Det der er turens største. Den der er faen meg ikke langt unna 2 kilo, altså. For en fisk, altså. Litt spent på hvordan den sitter. Kom igjen, da. Å, fytte grisen for en fisk. Ligger noe helt på siden her. Nå kommer jeg inn i hoven. Ja da! Oi. Den var feit og fin, ass. Fytte grisen, ass. Den skal veiast. Oi. 1900 gram i hoven. Hva blir det? 1,6. I faen, ass. Ute med en. Fy faen. Ny fisk på flue, da. Kanskje ny pers igjen. Ja, nå stikker den, ass. Skal vi se. Bare drar ut.
sivet. Ikke inn i sivet. Ikke sjanse. Håper han sitter altså, for dette her er... Den kampen her, den drar seg ut nå, synes jeg. Ja, fy faen for en fisk, altså. Oi! Fy faen! Endelig! Oi. En komma seks på flue, men den har slukt flua og blør fra gjeldene, da. Det er ikke bra. Da er det jo bare kakken, da. Det er veldig synd, da. Ja, det er mye fisk da, Mikael. Ja. Jeg tok igjen nå, ja. Da tar jeg en. Ja. Skal jeg egentlig slippe tilbake denne fisken her, men nå ser jeg at den blør fra gjeldene, da er det bare å... Faen. Ja. Middag. Er det han kakker? Ja. Nei, fy faen, denne her synes jeg egentlig var litt fortjent, altså. Denne her synes jeg egentlig var litt fortjent, altså. Fy faen. Jeg trodde den var over 2 kilo, men den er vist bare 1,6 da, ifølge vekta. Ja. Den ser jo ut som en 2 kilo fisk. Ja. Den er litt slank. Den er litt slank. Ja. Å, fy faen, det var gøy, ass. Fy faen, den jeg kastet ut der. Og så tror jeg at jeg skremte den, for plutselig følte jeg det vakket her, ikke sant? Ja. Og så vakket det der, og så ventet jeg spent da, flua mi var der ute, og så han kom helt inn med land. Ja. Og så da snudde den da, og svømte raskt andre veien litt tilbake der. Så jeg var litt redd for utenåret mitt. Siden jeg litt på der jeg tok i går, faktisk. Det er jo helt sikkert samme. Tok ikke du den utenfor siden her da? Ja. Den sto vanlig etter å si. Det er garantert samme, vet du. Ja. Passer bra, for jeg trenger fisk i dag. Du trenger fisk i dag, ja. Vi kan lage en skikkelig fiskesupp i dag, hvis du vil det. Ja, det høres bra til. Sånn gjør man dette her, jeg er ikke så god på det her. Flueslangen skal være sånn, ikke sant? Ja, det er jo kjempe. Nydelig rød kjøttet og ikke en parasitt i sikte. Dette her blir god matfisk. Thank you.
Yes, da har det blitt dag 8 på denne turen her, og det er verden hvordan tiden flyr når man har det fint på tur. Nå er vi da på vei til det som mest sannsynlig blir turens siste leirplass. Sovet et par netter der, og Torbjørn har da gått litt i forveien da. Jeg liker jo å stoppe og kaste litt underveis, men Storbjørn er, man går gjerne litt raskere da. Men jeg tar meg jo tida, som vanlig. Men uansett, turen går mot slutten, og jeg må si jeg er veldig fornøyd med resultatet, altså. Det har vært strålende vær, stort sett hele tida. Det har vært kjempebra fiske, fin natur, og ja, mye dyreliv. Så det har vært veldig artig. Vi får se da, om jeg klarer å avslutte med et skikkelig smell. Så da er det bare å ture siste biten. Her er et par tre kilometer igjen da. Ja, da blir det ved til bålet. Dag 10 på tur. Myggen har kommet fram. Og jeg er tom for det meste av mat og gass og det som er, så nå er det på tide å komme seg ned til bygda. Torbjørn dro ned i går tidlig, siden han ikke var så fan av at det begynte å blåse og regne. Det skjønner jeg veldig godt. Nå har vi hatt veldig mange flotte dager på tur. Hatt mye flott fisk. Jeg ble jo da igjen litt ekstra da, for å se om jeg klarte å lure en siste sånn storfisk, men det er jo ikke klart. Jeg ser jo nå da, som jeg har pakket ferdig sekken og klart å dra, at det først nå begynner å vake. Det har vært noen flotte fisker ut på her, altså, som har vært oppe, men får ta dem igjen et annet år, altså. Det blir nok flere muligheter, og skal være ganske fornøyd med de fiskene vi har fått, altså. Jeg har jo fått da slått tørrfluepersen min 3 ganger på denne turen her, og har fått også mye flott fisk utenom det, så det er bare å smile og være fornøyd. Nå skal det bli godt å komme seg ned til bygda, og få bestilt en svær pizza og drikke en 6-møl. Så bare la opplevelsene synke innover. Nei, det er ikke annet å gjøre enn å si Finnmark, du er flott. Og så takke for atter en tur her oppe, altså. Det er så mange flotte områder her. Så ses vi nok i neste YouTube-video, tenker jeg. Takk for turen!